Jeg tror alle er enige om at de som mister sin forsørger, mister sin partner, står i en utfordrende situasjon. Men den situasjonen blir jo ikke mindre utfordrende om de ikke får hjelp til å bli selvforsørget på sikt. Og jeg hørte representanten fra Arbeiderpartiet spørre statsråden om kvinner virkelig tenker slik, altså at man skal leve av etterlatte ytelser og planlegge for det, dersom det verste skulle skje. Nei, jeg tror ingen kvinner gjør det. Men det som insinueres her fra flere er jo at dersom jeg, fordi dette er jo en endring som gjelder etter årskull født i 1971, og jeg er født i 1973, dersom jeg skulle vært hjemmeværende i dag og miste min mann og forsørger, så er jeg for gammel til å omstille meg til å gå inn tilbake i arbeidslivet og bli selvforsørget. Og det tror jeg ikke på. Så var det snakk om at vi skal fremme en heltidskultur i arbeidslivet, og for Høyre så er det viktig. Vi er for en aktiv politikk for likestilling i arbeidslivet, og har blant annet også fått flertall i denne salen for fortrinnsrett til heltid for deltidsarbeidende. Men under finansinnstillingsdebatten i forrige uke så hørte jeg at det ble stilt spørsmål om situasjonen med Arendal sykehjem, som er i en kommune styrt av Arbeiderpartiet, hvor de var veldig stolte av at de hadde fått til en bedre heltidskultur. Og jeg så det oppslaget på TV 2 med blant annet Arbeiderpartiets nestleder Hadia Tajik, der hvor de ansatte ved sykehjemmet understreket at blant annet var grunnen til at de fikk til dette, at man hadde innført langvakter på 12,5 timers arbeidsdag, som gjorde at turnusen nå gikk opp. Det var en av de endringene denne regjeringen fremmet i arbeidsmiljøloven i 2015, som Arbeiderpartiet, SV, Senterpartiet stemte mot, og LO tok ut generalstreik mot. Men det har altså Høyres politikk, denne regjeringens politikk, har altså bidratt til at i Arbeiderpartistyrte kommuner så blir det nå en bedre heltidskultur, nettopp på grunn av de endringene i arbeidsmiljøloven som de selv stemte mot.